krabbesalat, hva nå enn det er. Det får vi se etter hvert. Og så har jeg bestilt det som heter maroli, som bare er salat. Med masse forhåpentligvis sitron og eddik og olje på. Høres spennende ut. Ja. Ja. Og så ville du ha kleptiko. Ja. Det får du forklare hva her. Er det sånn in the oven? Ja. Ja. Det er det. Lamp in the oven. Lamp in the oven, som du sier her. Og så har jeg blitt overtalt til å ta moussaka. Ja, ikke verst. Mange år siden sist. Vi gleder oss. Ja, det gjør vi. Ser jo veldig godt ut da. Kjempegodt er det. Kjempegodt. Hva vi har her da? Og en krabbsalat. Jeg har allerede glemt hva det heter på gresk. Ja. Kavo. Et eller annet. Det får vi ta i neste kapittel. Ja. Men kunne kanskje vært litt mer krydder. Mm. Marolin frisk og god. Sprø salat. Det var et nytt bekjennskap. Nytt bekjennskap? Jeg er vel ikke den som er veldig glad i sånn krabb. Men det var så frisk og god. Jeg vet ikke hva det er for noe. Det er ikke bare yoghurt. Det er, vet ikke. Litt majones kanskje? Veldig mulig. Veldig frisk og god. Godt alternativ til forrett. Skal vel jeg si litt om det her da? Kleptikon? Det kan ikke jeg si noe. I hvert fall noe for den som elsker poteter. Det var mer enn nok poteter for å si det sånn, og mer enn nok kjøtt også. Og det var smakfullt og godt. Så konklusjonen var vel at vi kan vel anbefale det her, kan vi ikke det? Definitivt kan vi anbefale det.